Hei! Hjertelig velkommen til runde 2. Tobias har sendt oss en sinnssykt fet mail. Han har store... Ikke slå meg, da! Du er så utrolig close. Jeg er bare kjærlig med deg. Og sånn her er det bare barna til Henrik. Han har, altså, han har rett og slett lyst til å lage en gigantisk juleproduksjon. Julekalender/julespesial. Han skriver, julekalenderen er ganske intrikat og involverer mange personer. Vi har Fantas, som er en magisk versjon av julenissen. Det er han med fantasien. Det er også han som får sleden til å fly. Vi har, altså kan du ta litt? Ok. Vi har Fatass, som er den fete, som alle tror er julenissen, men egentlig ikke er det. For hvordan tror du han skulle komme gjennom pipa? Vi har Antas, som er en slags anti-julenisse. Dette er skurken i fortellingen, som skal prøve å ødelegge julen. Han har så mange bra ideer her. Jeg tror ikke vi får til alt. Altså, det er straks jul. Det er ikke julen 2016 vi sikter på her. Altså, vi har lyst til å lage en annen vri på det, rett og slett. Toby er hjemme. Han har fått beskjed av sin mor at han må være tilgjengelig på Skype, men ikke fått beskjed om hva det gjelder. Skal vi ringe han? Det gikk han, ja. Kanskje? Hallo? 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 Hei! Hallo, Tobias! Det er det jo! Hei! Hvordan går det? Det går veldig bra, i hvert fall nå. Så bra. Du var ikke klar over hva som skjedde på Skype? Nei, jeg bare, er det en fake Henrik som ringer meg? Så bra, du, Tobias, du har sendt inn et så sykt fett forslag til hva du har lyst til å lage. Og det er så sykt bra, så vi har lyst til å prøve noe sånt. Veldig lang, veldig fin mail, veldig presis, og mange flotte ord. Ja, takk, takk. Det har jeg nok lært av deg. Og jeg må si at vi tittet på kanalen din, eller jeg spesielt har tittet en del på kanalen din, og det er veldig kule vlogger. Jeg husker at det var på en måte sånne ting jeg trodde at jeg skulle gjøre på YouTube da vi begynte å gjøre YouTube. Fordi det var det jeg var vant til å se på. På YouTube, de vloggene. Så det er veldig, veldig kult. Men fortell litt om hva vi tenker så langt, Henrik. Ja. Altså, vi nærmer oss jul. Det er veldig nærme jul nå. Så jeg vet ikke, altså, det er en gigantisk idé du har. Jeg tror vi må se hvordan vi kan klare det. Kanskje liksom ikke lage en 3-timer versjon. Det jeg tenker vi burde gjøre, vi inviterer oss selv på et besøk. Og så prater vi gjennom hvordan vi skal gjøre det, løse det på en måte som er håndterbar, men dritfett, fremdeles. Ja, det var litt derfor jeg kontaktet dere også, fordi at ideen var jo ikke fullt utviklet heller, så det var litt kjekt å få litt hjelp også. Ja, ja. Har du to setninger om hva dette altså, er på? Altså, det er en superkomplisert og innviklet julespesial, ja. Basically. Med 4-5 julenisser? Ja. Det er jo sykt bra. Det er sykt morsomt. Jeg har lest hele den mellom, og det er innmari morsomt. Bra plott, dramatiske greier. Men det er humorbasert, da. Det er jo, det kan man jo poengtere. Ja. Er det noen som tenker sånn, å, den personen burde vært med å spille noe, eller noe sånt? Altså, jeg forestiller meg jo dere i julenisskostymer, da. Det er jo veldig, veldig hyggelig. Veldig, veldig hyggelig. Og så kan vi ringe Matt Damon, kanskje, nei, han må kanskje ikke med. Men er det liksom, altså det kan jo hende at vi klarer å få tak litt folk, ikke internasjonale superkjendiser kanskje, men er det liksom, er det andre YouTubere eller TV-folk eller noe sånt som det hadde vært lettvis å ha med? Altså, til longshot, det er så mange. Liksom. Alle i Nordic Screens er jo moro, men... Du kan ta deg lang tenketid, og så kan vi klippe. Vi skal klippe dette. Ja, så går det. TV-folk eller sånt da? Altså, Truls Svensen er jo en morokar, hadde jeg fått si, men... han er kanskje han der Fanta, vet du, han karakter. Fantas. Fantas er det. Ja. Det er så mange. Jeg tenker sånn, hvis du lister 10, så får vi kanskje tak i en. Det er sant. Men kan ikke du bare tenke litt på det, da? Og så kommer vi sikkert på besøk en gang neste uke. Eller noe sånt. Men vi kommer til å høre litt rundt på da, hvem som er tilgjengelig og hvem som har mulighet. Alle er jo morsomme, holdt jeg på å si. Det er ganske surrealistisk at vi sitter der og prater nå. Jeg er jo litt grann fanboy etter at jeg så på kanalen din.
Det var veldig kult, fordi det var liksom sånn, det var skikkelig old school YouTubing. Det er sånn man gjorde det i gamle dager, på en måte. Sånn 2006 og 2007 og sånt. Da er jeg begynt å se på sånne vloggere. Men vi har jo fått snakke om det vi ville snakke om, egentlig. Og det her er bare en liten sånn her pep før vi kommer på besøk en gang neste uke. Ja. Vi ser på han som filmer oss, fordi han vet alt. Vi finner en tid med deg og ordner oss sånn, men i mellomtiden, vi gleder oss sykt. Det blir så bra. Ha det! Perfekt, da. Det blir så bra! Det er når de er sånn entusiastiske. Det er fint! Jeg skal hoppe skikkelig høyt for å feire. Ok. Au! Har du så mye energi at du slår meg så hardt? Vi må avslutte denne vloggen, for Jonas klikker helt. Du er sånn Napoleon Dynamite. Kjære seere, vi ses veldig snart. Abonner på kanalen for å få med dere hva som skjer med denne historien med Tobias. Og så prater vi. We love you. Ha det bra. Nei!